Ja, da har vi kommet til dagen. Jeg skal skal slippe ut noen av duene i dag. Jeg skal slippe alle egentlig, de fleste, unntatt brevduene. Du, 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 du der, du der, du der. Altså det er den skal ikke ut. For de er brevduer. Men den og den og den, de to skal ut i dag. Jeg snakket med han jeg kjøpte av de her. Og den der. Så faktisk han, ja, han vet hva han snakker om. Så de andre har vært her over en uke. De flyr ikke. Disse her, de blir rundt i huset. De har egg. Men de der, de også, ja, jeg tar sjansen. La dem, den som vil fly, skal fly ut i dag. Men ikke for brevduene, men de andre. Jeg skal låse de brevduene inne, så at de ikke flyr ut. Sender resten av videoen etterpå.